Velkommen til tirsdag. Klokka 12:15. Og vi fjerner oss også der på Moloen i Hall Ragnarok i hvert fall. Det jeg skal ta gjøre nå, som jeg har merket til i går, at jeg skal holde kameraet sånn som dette. Og så får vi liksom vinen på rett side. Vi skal ikke så stekes mye i dag. Vi skal bare se til at de fortøyningene der som vi ordnet med i går er sånn noenlunde korrekt. Står ennå på meg ganske godt med vind i kastene. Samme vindretning. Samme vindretning på ca. sør-vest. Og jeg ble litt usikker på nå. Jeg tror han i kastene så er han nok oppe i en 20 sekundmeter eller der omkring. Det er ikke det helt mest vanvittige her omkring i det hele tatt. Gjennomsnittlig sett så tror vi også på rundt om 12 eller der omkring, så helt ok. Jeg ser også at fortøyningen av det som vi ordnet i går gjør at båten ligger bare krute godt ifra brygga, ligger ikke og dunker i eller noe sånt. Kunne alle øre litt lenger at vi jankus steker meg ikke før kommer oss inn, så må jeg ut i den svettvinen igjen. Jeg tenkte jeg skulle ta og gjøre her var å se om at jeg trenger å lens. Jeg har en aldri så liten lekkasje nede på dekk her på de her lukene, de som skjenner som går under. Og den, vi vet at vi trenger litt en sikaplex eller et eller annet på. Mest sannsynligvis Tech 7. Men det er så lite at det er virkelig ikke noe som spiller noen rolle. Men jeg skal se om jeg får opp den her, og det store spørsmålet blir jo selvfølgelig, er det mye vatten her i her? Neida, det er ikke så mye vann her igjen, som forventet litt mer enn det bruker å være på grunn i turen at det har regnet noe så fort i natta. Men det var det mest spent på. Er den mest ulogisk plasserte bryteren for lansepumpen jeg var med på ombord i en båt til dags dato. For den står nemlig under her. Det høres ut som det er jo litt grønne i jo. I kjølen, that is. Ikke mye, det var tomt. Men det var mer enn jeg brukte ord. Ellers nede her så det greit ut. Jeg skal gjøre et oversvevende her, og så pakker jeg på det igjen. Jeg har et lite problem med at vin står på oss før jeg har luket her. Skulle jeg egentlig hatt noe? Hekte over denne karen, og så bare ta det over og feste her, så. For det kan jo plutselig snart være at man trenger å være noe nedi her, og at den står på som det verste. Og da kan det være greit hvis Anne sitter inne og holder kontroll på båten, og jeg trenger å være her, så. Slipp å få luka i høyet. Nå, til du selv. Finn en tamp å ha på her. Kaka på han igjen. Han Jørn er fremdeles på utsida og står og følger med fortøyningen at de oppfører seg som det skal. Jeg er på innsida. Her er skal vi se, indoor 8,6 grader i båten. Så jeg tenkte jeg skulle bare gå ned, jeg skulle se 6,9 grader. Her er temperert. Her er også heldigvis tett overalt. Ikke noe vatten, ikke noe fukt. Vi er glad og fornøyd med det. Så litt søppel som har surret rundt omkring, for altså snart vi åpnet døra, så bløste det, så han gammel Erik er løs ute. Så vi skal ta og fortsette å bare se over båten, se over nabobåten. Den så ut som den lå fint i dag. Ikke beveget seg noe. Oi, jeg måtte bare sette i gang maskineriet her, og så måtte vi ha den i revers og pina det opp, og halv turtall for så er det så klar å dreg oss åtta, for den tampen av sprengeren som går fra baket til frem, så gjør at båten blir trekt bakover og vekk fra brygga. Vi har antageligvis brukt det verste helsikket forbaskede tauet i manns minne. Prøvd å få Anne med her i tråd, men han trådde meg på tåa først. Det er sånne ting som må telle.
Det var ikke meningen. Nei, det var vondt. Ja, hadde du ikke hengt bort i vinduet der og skulle skate så forferdelig, så hadde jeg gått deg godt. Jeg så bare kikket ut av vinduet. Det var så dårlig sekt om et vinduet. Ja, det var veldig dårlig sekt. Ja. Der var alt kommet seg i vater ombord, og vi kan se oss ferdige og fornøyde med at båten ligger sånn høvelig der han skal. Og med sånn høvelig der han skal, så tror jeg han ligger mer eller mindre akkurat der han skal. Så hvis jeg stiller meg her nå etter å stramme opp, er det noen forskjell? Nja. Litt grønne, kanskje. Fy flate! Han var kraftig i kastene der nede, det skal han ha. Jeg husker ikke hva det var estimert med at det var her i... Vi gikk ned, det begynner å bli en stund siden. Han har uka på han, det har han absolutt gjort. Her... Her flår også ennå, så... Min erfaring er at det bruker å bli mer... Mer vind da, nå er vi såpass heldige at... En annen av min erfaring er det altså oftest... Når... Vi går mot kveld... Så bruker han å spake den av litt. Han er litt fascinerende. Jeg satt før vi gikk ned i bilen, så satt jeg og spurte Anne om la merke til hvor grønt havet var. Jo da. Jeg lurer mange ganger på hva er det som gjør at det er sånn grønt. For Anne foreslo kanskje det var alga eller noe sånt, men jeg tror ikke det. Jeg tror det er for kaldt for alga. Min teori på det er rett og slett at det piskes vatten og sånne ting. Ikke vatten, men luft. Som kanskje gjør det at det blir... Jeg vet ikke. I mysteriene vi har her omkring. Vel hjemme igjen, så har jeg fått sletratet garasjeporten. Og så tenkte vi skulle ta oss en runde inn i garasjen. For å se om vi har en... Så klarer jeg på deg en frame. En svær stopp med tau her, som vi har. Kanskje vi får mitigate litt på de her møkkatauene som vi har ombord i båten. Vi skal kjøpe nye, jeg tror vi skal kjøpe 150 meter. Er det noe sånt? Ja, ta godt inn i garasjen her også. Så kan vi holde garasjen for å flotte. Jeg lurer på om vi kanskje må støype den litt bedre ned. Vet ikke det, eller bygge oss en ny garasje. Vi har fått stått her og spekulert og grublet og pondret og i det hele tatt en hel masse sånt og funnet ut at jo da, vi har nå en god del tamper allikevel her. Det hvite her ser faktisk ut til å være omtrent det vi trenger, og ikke minst er det langt nok. Kanskje ødelig til å renne på den lange siden. Ja da, det ser ut som at den hvite tampen vi har liggende der er godt nok til å... Jeg sa hvite tampen. Jeg er ikke sikker på om det er en tamp før du har bott den fast i en båt. Er det bare et hvitt tau, eller er det en tamp? Det er et tau. Jeg tror også det er et tau. Det var derfor jeg tok meg i det. Var ikke det litt lurt? Jeg skulle ut og se, vær forsiktig. Er det jarlglad? Glatt? Ja, det er vanvittig glatt her. Det er det. Men i hvert fall. Jeg tror det hvite tauet der er godt nok til at vi kan få bott på en ny tamp på båten. Vi er inne på noe her. Men det blir ikke i dag, og det blir ikke i dette været her, så vi ser dette været i morgen og hjelpes med. Så gidder jeg ikke å stå opp. Vi er liggende. Vi kan gå på den igjen, når vi har kommet oss vel og trygt å gå inn. For fy flate været det blåst i støytene der. Klokka har akkurat tikket seg til 15.47. Og her står du. Her står jeg. Ja, ja, ja. Tidlig middag i dag. Veldig tidlig middag i dag, ja. Faktisk. Det blir enkel sort. Det blir en, faktisk en original burger. Ja, de er sjelden. Ja, de er veldig sjelden. Ja, vanligvis så har vi vært plaget med sånne ting som så bakonburger og kjeseburger, men... Men ikke i dag. Ikke i dag. I dag er det original. Ja, ja. Men egentlig passer det ganske godt, for jeg tror vi har forslet oss litt av den båten. Ja, det tror jeg også. Det kjennes i hvert fall sånn ut på både nakke og lår. Ja. Det er ganske tungt å stå litt på det. Det er det. Tre tonn båt i sterk vind er ikke lett med å gjøre det, for å si det sånn. Nei, ikke akkurat. Så, i hvert fall så skal jeg ta og gjøre meg ferdig med det her, han. Bare hent brødene som er nettopp partiene, for de er fremdeles hjembakt. Jo. Yes. Ja, ja. Ser ut som skoleboller.
Må tinte litt mer, kjenner jeg. Men i hvert fall, så hva kan vi på den igjen med deres bord, da? Klokka blitt 16.05. Og han veldig desperat for at mora var så trollhatt med han og superlugget han i dag. Stakker pusen. Superlugget, så mener vi at vi har børsta. Ja. Og så hadde han et par floker som lugget litt. Men du blir jo glad til å gå i pelsen. Ja. Han forferdelig god. Det, og du røyt like mye. Han bokstavelig talt nettopp bitt børsta. Han skal holde den lenge. Vi skal gjette oss, er vi kommet oss til den 3.12.2023. Akebakken er strødd. Yes. Jeg har et lite minne om deg også. Ja, jeg også. Men vi fikk det til. Ja da, ja, ja, ja. Fikk det til. Altså, kanskje, ikke fluff minne. Fnuff, fnuff lyder inn i øret. Det er kjøttet veldig. det er hamburger. Det er ikke noe avansert i det hele tatt. Og jeg tror vi har slet oss, jeg tror jeg har slet på med noe ishas eller et eller annet til ryggen. Bære, bære. Kjørbuk. Bekkenløsning var ikke det du kom frem til. Ja, det var bekkenløsning, for etter at jeg ble sleten, så jeg var dum nok, og så jeg kan være akkurat sammen. I alle fall så surde jeg et tøy rundt meg selv, og så gjorde båten etter nok, og så hørte jeg meg inn i ryggen. Ja, men du? Skal du bare gi han noe? Ja, det kan jeg ta. Ja, det er sånn var det man fikk fred fra den katten der, ja. Ja, han er forferdelig skjønn. Ja, da. Ja, nei, ikke, der, følg etter, gå bortover, der, ja. Så er det veldig viktig å legge det langt nok inn på krakken, hvis det ikke er så etter han de bare, så rygger han på plass igjen. Jeg går med meg framfor, han er kjent for å gjøre det. I hvert fall, vi skal fortsette å se ørlittrande på stell, vær og vind og alt sånt. Vi må antageligvis ned og se til båten igjen i dag, men da er det mørkt, og da er det dårlig med lys og alt mye sånt, så vi gidder ned på å filme det. Skulle det skje noe, så legger jeg inn en asterisk her også, og så kan jeg at vi kakker på den igjen. Hvis ikke, så kakker vi på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare godnatt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.